Da skal vi se på et mer sammensatt eksempel ved bruk av multiplikasjonssetninger for betinget sannsynlighet. Anta du slår to mynter, og at en av dem er balansert og en er ubalansert. Og den ubalanserte vet vi, det er 3/4 sjanse for å få krone, så den er ganske tung på krona, og dermed da 1/4 sjanse for å få mynt. Problemet er, du vet ikke hvilken av dem som er ubalansert, så du ønsker å finne ut dette. Du har en strategi. Du slår myntene en gang hver. Dersom du får enten en mynt og en krone, altså mynt, krone eller kronemynt, så velger du den som slo krona. Sant? Sånn at hvis du får en av hver, da velger du den som fikk krone, siden den heller mot en krone. Så det er da en strategi. Hvis du får to like, så gjetter du tilfeldig, for at da er det ingen, da vil ikke myntene mellom seg framtre som forskjellig. Sant? Begge to oppstod, da er det vanskelig for oss for å velge mellom dem. Og dermed så gjetter vi bare tilfeldig. Altså 50-50 sjans. Vi bare velger om det er mynt 1 eller mynt 2. Så denne strategien her er jo da en typisk strategi, hvor vi da prøver å finne ut hvilken mynt vi har. Men vi har ikke muligheten til å slå mynten veldig, veldig mange ganger. Det kunne vi ha gjort. Sant? Og brukt store tallslov, men det gjør vi ikke her. Vi har bare én gang. Vi har én sjanse. Så da er spørsmålet, med den strategien du har, hva er sannsynligheten for at du velger rett mynt? Så la oss se om dette her er for å løse den oppgaven her, så kan vi prøve å modellere dette eksperimentet som en sekvens av flere beslutningspunkter. Hvis vi nå tenker her at her er starten. Det første vi kan betinge på er hvilken mynt som er ubalansert. M1, mynt 1 altså, ubalansert. Eller så er det da M2, mynt 2, som er ubalansert. Og vi har ingen peiling på hvem av dem, altså vi har ingen a priori formening om hvem av dem som er ubalansert, så det er en halv 50-50 på dem to. Neste steg, så kan vi slå mynt 1. Så steg her er det slå mynt nummer 1. Ok, så enten så får vi mynt, eller så får vi krone, og det samme gjør vi her. Her får vi enten mynt, eller så får vi krone. Så nå på steg 2 så slår vi da mynt nummer 1. Hvis M1 nå var ubalansert, så vil sannsynligheten for å få mynt 1/4. For da slår vi faktisk den mynten som er ubalansert. Mens det å få krone, det er 3/4. Hvis nå det er M2 som er ubalansert, så vil jo mynt 1, som er den vi slår nå, være 50-50. Så den er balansert, og da er den halv på de to. Neste nå, så får vi litt flere valg, og nå slår vi mynt nummer 2. Og vi kan igjen få mynt eller krone. Sånn. På alle disse forskjellige. Eller krone. Sånn. Ok. Det går kanskje an å ha mynt øverst på alle da.
Så kan ha mynt. Ja, där. Så det mynt där och krona där. Så mynt på den översta. Så hvis vi slår mynt nummer 2, men vi vet att MN som är den som är ubalanserad, så är det en halv där. Och då vill det vara också en halv där och en halv där. Men här är det en fjärdedel och tre fjärdedel. Och en fjärdedel och tre fjärdedel. För nu är ju mynt nummer 2 som är den vi slår vill då vara den ubalanserade mynten. Det nästa vi gör nu är att bruka strategi. Så nu ska vi bruka strategin vår. Då väljer vi enten mynt 1 eller mynt 2. Mynt 1 eller mynt 2, oavhängigt av vilken scenario vi faktiskt går på. Mynt 1 eller mynt 2. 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 Så det är många utfall. Mynt 1 eller mynt 2. Och den sista kan också välja mynt 1 eller mynt 2. Så. Så här har vi då 16 totalt olika utfall av avhängig av vilken vad som sker på de fyra stegen vi har sett på. Så det här är då en sekvens på fyra steg. Så nu måste vi huska strategin. Strategin var att hvis de är olika, alltså mynt krona eller kronemynt, så väljer vi den mynten som fick krona. Hvis den var lik, så väljer vi med 50-50. Så den aller översta pasen, mynt, den ger en halv. Sån där. För att de är lik, då väljer vi 50-50. Mynt krona, då väljer vi med noll sannsynlighet mynten och med helt säkert så väljer vi mynt 2. Kronemynt, då väljer vi den som fick krona, det är då helt säkert den och inte den, sant? För att då väljer vi mynt 1, sant? Hvis vi väljer krona, så är det 50%. Sån. Och nästa mynt, det är framdeles 50%. Mynt krona, då väljer vi mynt 2 med säkerhet. Kronemynt, då väljer vi mynt 1 med säkerhet. Och krona, då är det 50%, sånn. Så då har vi beregnat alla de betingade sannsynligheterna från starten till slutet. Okej, okay, så huskar vi S. Låt oss definiera S här. Vi väljer rätt mynt. Okej. Okay. Så låt oss se nu då vilka vägar är det som vi väljer rätt mynt på. Så låt oss tegna den vägen med rött istället för. Så låt oss starta när det vi väljer rätt mynt. Jo, vi väljer rätt mynt när vi är på MM, så väljer vi rätt mynt när vi väljer M1. Så den en väg här är den där upp där och upp där. Den var korrekt, sant? För det ser vi att då valde vi M1, gitt att faktiskt M1 är den ubalanserade. Så vi var heldiga då, vi valde rätt. Hvis vi nu går ned, så ser vi det att vi har också en väg hvor vi kan välja M1, men den ser vi den är noll här. Så den vägen är faktiskt ingen väg vi vill ha, men det vill vi uppnå när vi ganger dessa här samman med varandra, så blir ju den som är noll försvinner. Hvis nå vi gick ned här istället för, så går vi upp där, så ser vi att det att välja mynt 1, det är korrekt. För då har vi valt mynt 1 korrekt.
Hvis vi nå i stedet for gikk ned her, da skulle vi trekke tilfeldig, og da det denne veien som gir oss at vi velger rett mynt. Da har vi valgt alle i dersom M1 ubalansert. Hvis vi går her nå, så går vi opp der. Da da M1, M1, og da kan vi går vi opp her, men da det M2 da, for å få rett ubalansert trekk, sant? For det at nå da M2 ubalansert, husk det igjen. Hvis vi går ned her nå, i stedet for, da må vi velge M2 igjen, så det denne veien. Hvis vi nå går ned her, så får vi kronemynt opp der, og da må vi velge M1, så det den. Hvis vi går ned her, så må vi velge krone, krone, da må vi være heldige, og så må vi velge M2 der. Så her ser dere alle veiene fram. Sånn at det vi skal gjøre nå, er at når vi skal da regne ut PFS, så er det følgende ting. Vi summerer alle sannsynlighetene, sant? Her har vi forskjellige scenarier, så her bruker vi addisjonssetninger i tillegg. Så vi begynner med den øverste. Det er da vi kan vi da en fjerdedel gange en halv gange en halv. Så det den, den og den. Ok? Plus. Tar vi neste vei. Det en fjerdedel gange en halv gange null, men det null. Så den kan vi skrive null. Ok? Så det var den greina. Plus. Så går vi ned. Ja, vi skal ha med en halv her. Sorry. Jeg glemte den halven der. Den skal være med. Gange sånn. Så pluss en halv første gange 3/4. Det den her. Gange en halv gange 1. Pluss så går vi en halv gange 3/4, og så går vi ned, det den, og så det en halv der. Så da får vi pluss en halv gange 3/4 gange en halv gange en halv. Sånn. Det var den veien. Pluss. Nå vi ferdig med den øvre rekka, da går vi en halv, en halv, en halv, en halv. Ja, det var en fjerdedel på nummer 2. En halv. Gange en halv, gange en fjerdedel, gange en halv. Pluss, så går vi ned, ned her først. Da får vi en halv, gange en halv, gange 3/4, gange en, gange en. For da har vi med sikkerhet valgt det, en der. Så går vi ned på den siste. Det en halv gange en halv gange en fjerdedel gange en, som den. Til slutt, siste rad, en halv gange en halv gange 3/4 gange en halv. Det var den. Så her har vi alle veiene vi kan gå. Vent litt, jeg tror jeg har faktisk gjort en feil her. Denne her ikke en happy pass, det den det. For her skal vi velge M2. M2 alltid happy passen her. Sånn at den nummer en halv gange en halv gange en fjerdedel gange en, det egentlig gange null. Der, beklager. En liten feil på happy passen. Denne er ikke en happy pass. Det den M2 som happy passen i nedre. Ok, så da forsvinner den også. Da sitter vi igjen med. Legg merke til at vi alltid har tre toer her. En halv, en halv, en halv.
Nei, det har vi ikke. Så, ok. Så en halv gange en halv gange en halv gange en fjerdedel. Det da altså en 32-del på den første. 2, 4, 2. Og så en gjør jeg om til 2-del, for da får jeg alt på 32-del. Så da får jeg altså 2 gange 3 er 6. 32-del, det var den. Her får jeg 2 gange 4 gange 2 er 32-del, så blir 3 32-del. Det var den. Så kommer den neste. 2 gange 2 gange 4 gange 2, det er 1 32-del. Det var den. Skriv 1 om som 2 2-del, så får vi da 6 32-del på den. Den var 0. Og så får vi 3 32-del her. Sånn. Hva får vi? Nå kan vi summere. 1 pluss 6 pluss 3 er 10, pluss 1 pluss 6 pluss 3 er 20. 20 32-del. Som er da lik 10 16-del, som er da lik 5 8-del.